Hei! Hei. Hei. I dag så holder vi på å lage julekuler. Julekuler? Det blir litt for kort igjen. Hvis du bare viser frem, juleverksted, det er en kule halvdel, en halv kule, men det må alltid være to kule, halvdel. Ja, det er den andre halvdel. Sånn. Er den mye tykkere, er den liksom... Nei, jeg tror det skal være sånn. Nei, jeg glemmer den. Og så har vi laget, klippet ut bilder som vi har tegnet nisselur på, der ja. I et program som heter Paint, kan anbefale det. Det er kjempefint. Wow. Ja. Og så fester vi det inni... Da blir det julekule. Da har jeg regnet at vi kan snu den sånn, da. Ja. Men kanskje... Kan jeg lage sånn kamerakjøring, Kristoffer? Nå trillet jo rekvisitten min bort, fordi du tok... Oh, ja. Det skulle liksom sveipe innover den sånn. Sånn? Ja, ja. Få med seg julelysa. Det er jo kulere, vet du. Det står jo konten. Den gjorde det før du flyttet... Sånn. Hva det var du flyttet. Sånn. Og så... Tenk på de som lager sånn julekongen og sånn. Mm. Det der er ikke rart, de er flere enn to, altså. Når de skal lage sånn jultemene. Da sier vi tusen takk for oppmerksomheten for i dag. Og vi er veldig fornøyd med det vi holder på med her, som du ser. Ja, og så ønsker vi dere hjertelig velkommen, sjekk nå, til. Yeah. Den hadde ikke planlagt. Det var fint, da. Det er veldig bra, vi må speile den. I Lautos jule... Banjo Show på Nøtterøy Kulturhus den 5. desember og på John Dee 19. desember Hinte. For vi skal lese jeg det. Jeg tror jeg er noe aktivt. Hva er det du pleier å være? Hva er det du pleier å være? Men nå er det sånn. Ja, det blir bra.